Så varm og uendelig stille sommernatten er. Den ligger som en stor gjennomskinnelig hørsel i et grenseløst rom der vi flyter gjennom hverandre. Hør, langveis fra, musikk, stemmer. Det er som å høre en drøm eller som å bryte seg inn i en fremmed erindring. Langt borte er det noen som danser. Det lyder som en fest fortapt inn i tid og rom, som om alt er skjedd før. Tonene svinner og kommer tilbake, som bølger som bryter mot himmelranden, der stjernene glimter som vann mellom furukronene. Dette må ligne det hildrende sug av bilder som trekkfugl og store båter drar etter seg over havets ensomhet for å finne veien hjem igjen, med sanser som speiler seg ned i sunkne land. Kanskje en lengsel som ble liggende igjen i vinden, en bortlevet glans av slekter og tapt ungdom. Kanskje det er slik de døde hører oss, hører livet synge i de levendes uro, og alt er så langt borte at de aldri kan nå dit.